Hei alle sammen, velkommen til del 2 om videoen i underkapitlet 8 sølvpartikler som bølger. Og vi hadde kommet til uskarphetsrelasjon, og nå skal vi fordype oss litt. Så tenk at vi er en enkelspalte med elektroner. Så vi skyter elektroner med en elektronkanon mot en spalteåpning som dere ser nederst til venstre eller høyre. Og et stykke bak spalteåpningen er det en detektor som registrerer hvor elektronene ender opp. Vi tenker oss at utstyret er godt nok til at det er uskarphetsrelasjonen som begrenser presisjonen i målingen. Hvordan vil spalteåpningen påvirke resultatet på skjermen? Så først, hvis dere ser min tegning øverst til venstre, vi har den elektrokanon som skyter elektronene ut. Så disse skal bevege seg i rette linjer. Jeg har tegnet i svart farge bevegelsesmengdevektoren til disse elektronene. Så gangskjønnen av den er ikke helt 100% i bevegelse i en rett linje, men nesten, så jeg har overdrevet den situasjonen. Så dere ser at jeg har tegnet på venstre og høyre to bevegelsesmengdevektoren som er grense der disse elektronene skal bevege seg. Og da vi ser at vi har en liten usikkerhet for bevegelsesmengde langs x-akse. Men den er veldig liten. Ok? Så, og det som er, så vi starter med en stor åpning. Ikke sant? Dere ser det er en stor åpning på venstre side nå. Vi sender med elektrokanon, og vi har en stor spalteåpning. Så det vil si at delta x er stor. Okay? I dette tilfellet, vi sendte elektroner fra elektronkanon, så vi hadde at vi hadde en liten usikkerhet for bevegelsesmengde langs x-akse. Dersom den spalteåpning er stor, så vil elektronene fortsette rett frem. Så hva det betyr? Det betyr at usikkerhet for bevegelsesmengde langs x-akse forblir. Liten. Her er det ikke mulig for å få interferensmønstre fordi spalteåpningen er ganske stor. Så i dette tilfellet, lite sannsynlighet. Beklager. Med to n-er, litt sannsynlighet at elektronen sprer seg. Ok. På høyre side, den tegningen nederst til høyre, via samme elektrokanon, så usikkerhet for bevegelsesmengde langs x-akse er fremdeles liten. Men nå har vi en delta x, som også er liten, fordi spalteåpning er liten nå. Her skal vi ha en stor sannsynlighet delta px er liten på starten, men det er mulighet for at det blir interferensmønstre som dere ser. Så det vil si at elektronene kan spre seg på begge sidene av spalteråpningen. Så det vil si at til slutt at delta px er stor. Ok? Så her er det stor sannsynlighet for at elektroner sprer seg. Så vi skal se litt nærmere på det. Så fordypning i uskarphetsrelasjon. Så
svar er nøkkel til å forstå partikkelsbølger. Partikkelsbølger er sannsynlighetsbølger, som jeg sa til dere tidligere. Bølger der størrelse på et punkt i rommet gir en indikasjon på sannsynlighet for at partiklen vil bli funnet på dette punktet. På stedet der skjermen er plassert, fører mønstret av sannsynligheter formidlet av partikkelsbølger til at rammønstret oppstår. Så det er overlagring av partikkelsbølger som gjør at interferansmønstret oppstår. Så her dere ser fire tegninger. Okay? Og det er når elektroner blir sendt gjennom en dobbeltspalte. Så dere ser at de lyse områder indikerer stedene hvor det er høy sannsynlighet for at et elektron treffer skjermen. Så elektroner som går gjennom en dobbeltspalte. Siden det er flere lyse områder, er det mer et sted hvor hvert elektron har en viss sannsynlighet for å treffe. Som et resultat er det ikke mulig å spesifisere på forhånd nøyaktig hvor på skjermen et elektron vil treffe. At alt vi kan gjøre er å snakke om sannsynligheten for at elektron kan ende opp på flere forskjellige steder. Det er ikke lenger mulig å si som Newtons lover skulle antyde at et enkelt elektron er ført gjennom den dobbeltspalten, vil bevege seg fremover i en rett linje og treffe skjermen. Denne enkle modellen gjelder rett og slett ikke når en partikkel så liten som et elektron passerer gjennom et par tett plasserte smale spalter. Fordi bølgenaturen til partikler er viktig i slike omstendigheter, mister vi evnen til å forutsi med 100% sikkerhet den banen som en enkelt partikkel vil følge. I stedet er bare gjennomsnittlig atferd av store antall partikler forutsigbar, og atferden til enkelt individer er usikker. Så dere ser helt til høyre i den tegning. Vi ser den interferensmønstret med sannsynligheter for å se der elektronene har større sannsynlighet å hende opp på skjermen. Så jeg skal fordype dere igjen i denne relasjonen, og her er det den tegning. Så her de aksene har blitt hendret, vannrett er det x-aksen, og loddrett er det u-aksen. Så dere ser at det blir et elektron som blir sendt gjennom en spalte, der avstand er det, så i midten av spalten. Og dere ser de skal ende opp i skjermen. Det oppstår diffraksjon og interferensmønstre på skjermen. Og det som er tegnet bak skjermen, det er det første lyse området. Ok? Og over de grensene på det lyse området som er tegnet i oransje, dere ser det at der det oppstår mørke områder, der de bølgelengdene, bølger, er ikke i fase. Der forskjellig strekning mellom den har en halv bølgelengde. Så vi sender et elektron med en bevegelsesmengde som er bare komponent på x-akse og ikke u-akse. Etter at elektronet går gjennom den spalteåpning, dere ser at den bevegelsesmengde er to komponenter. Px og Pu. Nå, for at elektronene havner i dette området her, som er det lysområdet. Dette området er definert av vinkelen theta. Ok?
Så hvis elektronene som treffer skjermen utenfor den sentrale lysområdet blir neglisjert, så vi tar ikke disse i betraktning, er omfanget av elektronenes diffraksjon gitt ved vinkel theta. Det vil si at alle elektronene som blir diffraktert i dette området på grunn av vinkel theta, havner i dette området her, og i det lyse området der. For å nå stedene innenfor det sentrale området, må noen elektroner ha ervervet momentum i U-retningen. Ja, ikke sant? Ellers skulle det fortsette i en rett linje. Til tross for at de kommer inn i spalten og reiser langs X-retningen uten noe momentum i U-retningen fra starten av. Figuren til venstre illustrerer at den U-komponenten av momentumet kan være så stor som delta PU, som det er tegnet der. Og notasjonen delta PU indikerer forskjellen mellom den maksimalverdien av U-komponenten av momentumet etter at elektronet passerer gjennom spalten, og verdien av null før elektronet passerer gjennom spalten. Så delta PU representerer usikkerheten i U-komponenten av momentumet. I den forstand at U-komponenten kan ha en verdi fra 0 til delta PU. Så hva det betyr dette? Dere husker når vi så diffraksjon, vi så at sinus theta det var det samme som lambda. Så bølgelengde til den bølge delt på avstand mellom eller bredde til spaltningen. Hvis dere ser den tegning med theta px og delta pu, ser vi der at tan theta det er delta pu delt på px. Og vi vet at tan theta er større eller lik sin theta. Så jeg erstatter tan theta og sin theta med de uttrykkene ovenfor, så vi får delta pu delt på px. Ok. Er større enn lambda del på det. Men vi vet at px, så bevegelsesmengde til et elektron, det er også Planck-konstant del på bølgelengde. Og det avstand til bredde til spalteåpningen, hvis vi skyter elektroner i midten av denne bredde, så har vi det. Det er to ganger delta U. Så usikkerheten for posisjonen til elektronet gjennom spalten. Okay? Så vi kan bytte px og d med disse to i den i denne forhold. Så da vi får delta PU delt på H delt på lambda er større enn lambda delt på 2 delta U. Ok? Dette er det samme som delta PU ganger lambda delt på H er større enn lambda delt på 2 delta U. Vi kan forkorte med lambda. Og da har vi at delta PU ganger delta U er større eller lik H delt på 2. Så vi ser en usikkerhet mellom bevegelsesmengde og posisjon. Men Eisenberg fikk mer fullstendig analyse og fikk at dette er større eller lik H delta U.